seg selv, og det viktigt. Skulle få bia sammen, og så hadde vi for at hitja. Jeg kan lade bra natt. Takk Herre Jesus for at vi har hendan veldig framgjøratten jeg kunne synja til lovsang. Vi tar seg for Stefan som vi hørte av fyrre møten og fortelle om kontutning sanger hever i hans liv. Og vi tar seg for hvordan vi kunne gjøre en sang lovprisset her. Og vi tar seg for jeg vil at kunne gjøre det her i det. Og vi tar seg for vi kunne åpne året og akkurat egna male, skilja det, og få det utlagt. Og vi ber her om at to i det vil hjelpe meg at utlegge til det år rett, og at det som vi for heim vi i det skal avvirke akkurat liv og en slik hatt, at jeg vil ikke bare være høyre råsens, men eisen gjøre det tess, men det blir eisen to som her i midtelen. Jeg vil ikke bare gjøre når jeg har beint fra heilen ut i fingrene, men at jeg skal fære og gjøre en hjerte først. Jeg vil være følere årsens. Jeg vil føle kraftene og ombrøydelsene som det gjør i akkurat livet. Og jeg ber her om at du hjelper oss alle tøyene. Og omgå det missa egene av det store som Jesus har gjort for oss av krossen. Jeg tar seg for kvultene som det gjør djupt ned i okkara sal og hjørst. Jeg vet at i en samfunn i hver kappen er stor om å være best og størst, så bakte to den nye jeg viser okken hvordan nekt du elsker okken ved å gjøre til liv for okken. Og jeg tar seg for hele andan som du giver okken at heska inn i okker øyre, jeg vet høyt elsker i mennesker. Jeg tar seg for takk for at du skal leie oss her til hver vi kunne kvile i. Jeg vil elske at her lykke mye hva andre sier og halda om oss. Om at her er det som okkar grunnleie som vi bytter av. Takk for Galaterbrevet. Takk for at vi nå kjøtt kommet til endan. Og her er jeg om at det som vi har gjort nå i kjøkken alt etter året. Jeg får en og fire at Jesus nok. Skal være et grunnleie til å kunne bytte vågjere og som vi tjener til. Og i Jesus navn. Amen. Amen. Ta vi han levde, hver han, eller fikk han heite aldarinnar mever. Oppfinnelse til honom var 1093 uttale. Ongen hei som det var opphavsratter til næka som han hei. Og meveren var sjående Thomas Edison som mest og best kjentur for å framleie det som vi njøter hvordan den evig eneste det særlig en myrskan vetur i fyrjun og som annars feie eisen beint og i egen nå her atterfra ljósperna som så utrolig viktig for jokken. Jeg leser ångsann at jeg tok Edison opp til 20.000 runder og Arna fikk rødt og sammensetningene til at pæren endelig skulle tendre. Men han har en slik hukkbord hver han sier at 20.000 fer, come on, det er ikke problem. Til at hver fer vi fettla, så vi kanskje et sti nærre til løsningene. Og det er veldig hukkbord at heva, ta i man strys for et eller annet som ikke rikker så vel. Ja, men det er ikke hver for det ikke rikker, så er vi et sti nærre til at det fer at rikka, og at enda et næste hånden at finne rødt kombinasjoner. Og da vi tar seg om Thomas Edison, så kunne vi alle være samt om at meveren var en snittlinger. Han var en geni av en ærer ver. Selv sier han at og i arbeidet til her var det noen ting som gjør det til at han var motiveret. Et var at han elsket
det her at skapa noe nytt. Elskar så ikke nytt ting henda. At annet som man elskar i hver eisne at komma til ting vi en jævlig hukkbord, og ikke bare hitje etter først og vi en negativ og kritisk hukkbord, men heller å si hetta færa rikka, vi skulle bare finne løsene til det, og så jævlig hukkbord var øyla områdende for han, og som jeg halte i eisen i områdende for okken. Og et annet at sier som han sier var at jeg har en brennende langsel at soa noe godt nye i ånder. Så at de kunne være motiveret til at blive kreativ selv. Og han sier, her så tror jeg tingene motiverer meg til å gjøre det arbeidet som jeg gjør. Og han kjente hennes sannleggen at ta og jeg vet så noe nye i ånder, så innhestingen av tog, nemlig at vi tog for ei at det ikke selv enn det skal få vinningen av tog, men at andre mennesker kunne være heire i sammen med mer, og i tog som sa enn å løyve kjøren. Det veldig hukkord. Det som sa den innhestingen skal være til sikning og heiers for andre. Han skilte halde jeg ta jeg leser om Edison at på en eller annen måte vi ødel sammentenkt. Det som gjør så det som hever alltid en avvarskan av ånder. Alltid. Hvis jeg negativer, så føler ånder til. Hvis jeg positiver, så føler han det. Og vi avvirker hver annan. Og det avgjørende som vi tar løven, her var ikke bare avvirskan av okken, men det var alltid avvirskan av ånder eisene. Og det utrolig områdende i en samfunn som følger, som utrolig individualistisk. Jeg vil ikke bare huske om hva jeg skal få bort sur tingene, utan huske om hva avvirskan og avlegging til eisene hever av ånder mennesker. Vi heldig det sånn skilte til å øye vel. Og det mer regler halvdig som jeg synes i Galaterbrevene, i som versen som vi får ta oss om i det, at det som vi så, det skal vi hesta. Og konteksten eller sammenhengt i Galaterbrevene, og i som sannleggen at det som vi så skal vi hesta, nemlig hettar at ta og vi så noe godt, så vil det ikke bare til heiers for oss selv, men det vil eisen til heiers for andre. Ta vi så noe ringt, så vil det ikke bare til det negative for oss selv, men eisen har den negative avvarskan av ødeltei som rundt om med. Og en høvende sier såleis, da vi tar seg om at soa og at hesta, så sier han at innhestingen i livet avhanger av hvordan rymlig vi motvis til en unge, hvordan kærleksfull vi motvis til en gamle, hvordan samkjenslefull som vi motvis til en sarte, og hvordan tålen vi mot til en sterske og veike. Og så ender vi å si at såleis, så jeg dæveren for å komme ta og sjølver har vært ødel hese. Vi gjør noen unker, en av veldig gammel, bæg stersker, men eisen veiker, derfor jeg kunne komme til å min livet, jeg eisen du sjuker, og hvordan jeg måter ødel teimen i menneske, folkene det, avvarska mot liv øyla negv, til en av jeg hadde opplevet det sjølver, og ta har jeg bruk for hvordan andre motvis mer ta. Og det en veldig mer regel at det kommer til etter et så og et hesta. Slå vi til Store Galaterbrevet, kapittel 6, og vi nå kommet til vers 6. Han som opplærder være i årene skal gjeve honom og opplære han parst vi ser og i øtlen gåen. Vittles ikke, god ledes ikke spotta. Det som mennesker soar skal det eisende hesta.
Han som soar i holdersynen skal av holden hesta øying, men han og soar i andanon skal av andanon hesta av et liv. Lad jeg tog ikke trøttast av å gjøre hitt gåa. Tog vid hesta og i sunne tog så satt som vi djeva ikke pæt. Lad jeg tog etter som okkom ber til gjøre ødlom godt. Og først og fremst heimen som høyra til hushalt troaren her. Må det her en sykna 70 år. Da vi kommer nå tar vi norskast endan, så sier jeg for noen viker siden at hese senaste versene fra endan i kapittel 5 og faktisk lykka til endan av kapittel 6 og meddelig praktisk. Grunnt av alle disse veldig sannleikene som vi har lært at Jesus nok, vi prøver oss ikke å strøyes og strevast for å vinne akkurat frelse, til at hun langt og fullgjørt i verset Jesu krossen, og vi skulle bare ta motor. Det skaper i akkurat livet for det første et utrolig grunderlig bedre at det kan kvile, og at jeg fullt elskaver, jeg fullt god teaching. Men det motiverer samtidig med til at blive en person som færre gjør versk, ikke fire men tøy Ikke fire vi elskar mer, men tøy elskar så negv. Det det som motiverer meg til at tjene. Og det det som motiverer oss til at tjene, et sommer som inne her i morgen, til at hit fire tjeneste grunn av øtta. Når jeg går nok, hvordan jeg skal gjøre til grunn av øtta. Hit fullt elskaver og tøyville tjene til grunn av karlæg. Og til den tjenesten som ikke for at gjøre til at blodtrykk kom før oppe i topp, og alle tingene som kommer, og stresset som kommer i livet, og når jeg går nok og ikke, og alt det forskjellige. Så sier Paulus vi enden av kapittel 5 og inne i kapittel 6 at det andre livet, det kristne livet alltid i relasjonen. Det det samme som at såleis som i fri øren avverskar. Og så sier han det hever nega vi til at ikke litt til pommaner, ikke på stolter. Det hever nega vi til at gjøre både nyer og hjelpøren. Det hever nega vi til at gjøre at kommer vi liena av en person og hjelpe henne å bære sine byrå. Men det eisen nega vi til at gjøre hjelpe henne å sørge at alt kommer til at så har vi et arbeid for oss selv. Men i hesen versen som vi kommer til det, så fer han faktisk kontekst her. Jeg har valgt ikke affære så rævnek akkurat han veien, selv om kontekstet til. Og det har beinleis vi penger å gjøre. Det er det samme som at det kristne livet, det vi at tjene hver nøren, vi har hjulpet hver nøren, men det eisen vi gjøre, at ikke halda så fast i akkurat ikke noe penger, at andre ikke vil sikne av dem. Det er faktisk det som dette her handler om. Det han sier i vers 6, han som opplærter verer og i årene skal djeve honom og i opplærer han parst visa sjølven og i ødlån gåen. Hei, det ikke veldig verst som brukt i det. Jeg tikkere opplærere og tog skulle tid ødel djeve mer ødlån tikkere. At det en veldig tekst som manipulerer tikkene det at bare at djeve mer. Det tror jeg ikke valgte for at han veien. Og det er heldigvis det som teksten sier. Hvis jeg er ferdig han veien, så har jeg misnøtt teksten. Men det som teksten sier, det som er sutt i versen, til at dette taler ikke beinleis om læreren i samkommende som Dette taler mer om til at vi i posisjonene av at vi først tagge motor, og vi først eisende djeva. Tog at alle på en eller annen måte ut til kristne liven vi til djeva øren, og vi njøter godt av tog som de djeva okken. Vi til å gjøre tale, eller gjøre sang, eller i beslø av tjene, så vi alle og beie og i mottagende enden, men eisen ut til djevende enden. Og tog
Mer reglan i hessen versen hendan, at minst til at du er ikke bare en djever og vant at du skal få for øtlen. Du er eisen mottagere, og du skal du eisen være en person som djever. Av tøynen oknon, av tøynen gavon, av tøynen tøy, og av tøynen orsko til ånders. Og i tøy heira vid kvann annan. Faktisk litta vid kvann annan opp vi at hjelpe okkom handamaten. Og så det øyla viktig til det. Jeg vil se det etter, jeg vil stafeste det. At trobeleisen mengan og i samkommeløyve til at de som standa her framme, og særlig som leiande personer i samkommeløyve her, og mitt navn kommer øyne fram, og han som stander fremst, og så videre, at man setter ærena i de personene som stander fremst, og glemmer hva det velja snur seg om. Vi ødel hava temaser som lika viktiga för gode. Eisnet her som gömdar at han vil kulissene for gode det her lika områdande og lika nek verdar som alle temaster. Og tog halvtid og jeg vil minna sankum nå at ikke fettla i hattar at börja litta negra avvisa personer og på pedestaler og gjøre det større enn annars. I for gode vi ødel akkurat lyka, og vi standa framfor hansare asjon og gjeva honom ærna og heiren og dordna for hver han Det er samkommet liv. Og her eier vi at vera som tryggvande folk. Det det sannla kristna livet. Det er samme som at satta vers lærer oss at vi eier ødel vera vi til at stola samkommende. Og teimen som vi til at litta hetta verset opp. Det som ser ut av trobeleisen halvdige i Galatia til at ta i hese her lovlæreren kommer inn, så vet vi at her så hetan Ivan om Paulus, vi vet eisen til at her vilja litta sine egne nøvn opp og få på en eller annen måte makt i samkommende. Og det som det ser ut til i teksten at her gjerra til at tar börja att säga tid må betala om pengar. Så jag vet kommer och vi har mer vitan än tid och så vidare. Du skulle betala om. Och Paulus han smäckar till att här och säger så ska det inte vara. Inte läta här männen som kommer in manipulera det men minst här lärarna som från början är och har lärt det ta sanna budskapen om vad evangeliet är. Men det som hänt är att här kröster ut och flera av dem hade kanske det som livet brei att lära samkomna men det har mist allt grundare för att kunna leva. Och Paulus minner det och minnes färre attor till här lärarna som upplärde det från början av. Paulus ju i färre vid att bläka hinnar ut attor ur samkomna och han ger det öliga grejt. Så ser han i vers 6. Vittles ikke, god leder seg ikke spotta. Jeg ser det hukket nok så langt etter versen om det, hva dette betyr, til at veldig ofte så blir det hatt at tidlig, jeg synes det ur kontekst, og hvis anker gjør et eller annet skrift, så bruker det der god leder seg spotta. Men jeg hadde ikke det akkurat kontekstet herbeint. Det som jeg hadde viktig at skilje herbeint til dette at det som folk ser det ut til i samkomne i Galatia, eller samkomne noen i Galatia som ikke vil å gjøre. De hilde synen pengen og synen oknen så tatt et seg selv at de ikke ville låta det vi øren. Og det akkurat som Paulus sier vidt deg det kan godt være at de ser ut til å være folk som veldig positiv og ser ut som de djeva, men Gud ser inn til hver hjørste, hver til hver hukkbord og hver til hver hjørstele Og i stedet for at omsettet at Gud leder seg ikke spotta, så kunne vi sagt at gåen før Gud leder seg ikke lumpa. Vi gjør når folk kunne godt halte at du djever den men Gud ser virkelig det som kan fyre seg i denne liv. Ikke snuta Gud. Gud ser nek djupre enn du sørst. Og så sier han, det som mennesker sover skal ta hesta.
Så første medreglen som jeg sier, heiri ånder til ødelig til verd. Andre medreglen hettar, ikke halda atter at heira folk til god ser. Og det tredje hettar, det som du soar skal du hesta. Det som vi gjør uiløver og får vi vinning at det fire, antil negativt eller positivt. Antil pluss eller minus. Og ta jeg sier i vers 8, han som sår i holde synen skal ha holden heste øying, men han som sår i andan skal i andan heste evet liv. Så viser han tvei imisk urslit herbeint. Og han sier, han brukar disse myndene av bønden og sjående. Bønden, han sår, og han vet at några måneder settene så får det at vekse opp. Men faktisk vet han eisene at ta og i saie, så får innhestingen være nekv større, nekv meire av det. Så hvis jeg saie imest negativt, og han sier her bare han som sår i holden, og vi har langt å ta seg over om versk holdsens. Hvis jeg saie kjølsøkene, hvis jeg saie hater, hvis jeg saie havesjuko, hvis jeg saie til at være fullkomna bunden av materialisme, hvis jeg saie til ringa, så får det å byta med nekv større atter settene, og det får å trusta med nyer, og det får eisne å valde øren og trolig sorg, og eisne nyrgjering, og alt mulighetslig. Men så er det som ratter, halde ikke atter av til gåa, og sikning, og positiv år, og alle disse tingene inn i livet i øren, så skal han innhestingen være til så og medelig så sikning for så utrolig nok ånder enn bare med sjølvan. Og jeg hadde det som Paulus røyner at jeg viser åkken og i sånn her versen. Jeg leser en øyla avhåverda grein om Ludwig van Beethoven. Jeg har nevnt Beethoven i en ære tale, men jeg visste ikke det her. Og i år 2000 var det en visendemauer som heter Dr. William Walsh, som får under et prosjekt hver de grev av å lyde til Beethoven oppatt. Jeg visste ikke det. Og de tog noen har sampler ur høtten og tjanen, eller ur kistene, eller jeg husker hver han var graver, eller hvordan han var graver. Man lukker mye. Det gjør det sånne kannegarvisner harnen. Og nyestøven som det kommer til hver hentan, Beethoven døye som 26 år gammel. Og det gjør det at deia årshøyen til Beethoven, at han langt døye 26 år gammel, var blodforgiftning. Blodforgiftning. Jeg sier, ok, det var avhverst. Så får dere kanna hvor det måtte være, hvor har han så stora mångt av blod og ligamet som var nekk mer enn en vanlig person. Og derfor så kanna hva det måtte være. Og kanningen faktisk være spåret atter til et mineralbæ som Beethoven regelig får til bare for å kunne slappe av og gjøre en sted. Så han får å gjøre seg naturkjeltene. Han brukte nekva tog her på en. Og kannegane visste at i verlegene det som Beethoven gjør det og som det er for at skaffe seg kvult og samle styrke faktisk var det som drep han at henta. Og jeg sier, wow, her er nekve sannleggere og gjør her til liv. Vi eier dansa vel etter hva det verdt som vi investerer akkurat tog i. Vi eier dansa vel etter hva det verdt som vi investerer akkurat penger i. Jeg anser vel etter hva det verdt som vi bruker akkurat tog til og hva vi hukser om. Og selv om det kan tidjast positivt og rett på noen måter, hvordan ser det ut i store bøyledene? Kan det bli til ting som er enda for å gjøre av i oss?
Og det er en omedelig rannsakende spørninger. Jeg spør seg selv om, hva det virkelig som jeg sa i livet? Det som jeg sa i bare min egne vinninger, så jeg kan ha framgång, så og det er ikke gærlig til seg selv til et punkt. Men som en høvende sier, så hadde jeg øyelig vel, til nekv som penger ikke kunne kjøpe. Penger kunne kjøpe en sang, men ikke svøvn. Penger kunne kjøpe bøker, men ikke visdom. Penger kunne kjøpe mat, men ikke matalist. Penger kunne kjøpe prøyesluter, men ikke vekerleika. Penger kunne kjøpe et hus, men ikke et heim. Penger kunne kjøpe heilevå, men ikke en god helse. Penger kunne kjøpe stuttleika, men ikke fri. Penger kunne kjøpe marglede, men ikke nøgtsemme. Penger kunne kjøpe underhold, men ikke glede. Penger kunne kjøpe en kross, men ikke en frelsere. Penger kunne kjøpe en sankombygning, men ikke et andalet heim. Og Paulus minner oss nå at vi heter at huske vel om hva det er som vi investerer okra penger. Oi. Og så sier han vers 9, «Lad dere til ikke trøttast av å gjøre ikke gå. Tog tid skulle hesta. Og i sønne tog så satt som det djeva ikke pæt. Så gjør det bønda for det. Han regner soa, men lente ser ut til å være torst, og det ser ut til at ikke kommer når jeg går opp. Og han åttalnast, og han hoa djevast. Men Paulus sier at han bønden som kjenner hjørna, og som dår at velta hjørna, og færa vi hjørna, at han hatt som eier at være velt. Bliver vi, han gjever ikke opp. Og tar vi tar som bøndan, så tar vi några viker og manager, tar vi tar som at så inn i menneska liv. Tar vi det som viker og manager, vi tar som aravis, vi tar som livstøy av menneskene, blir vi at så inn i mennesker, og blir vi, og ikke gjør opp hæt vi menneskene, som vi vet at Gud har lagt nega, og medelig dyrer barst, og i henne eller han. Og ikke gjør opp hæt. Halda av. Og blir vi at så inn i livet som mennesken, vi er sånne her gode årene som God har givet oss til okkara. Og trygg for hessen er at en dag skulle vi få sånn en innhesting i menneskelivet som så ut til å være så torr og opptorskei og så vannleis og så kraftleis. Men vi gjør oss ikke. Og så skal God komme knappt så börjar att spyrra. Knappt börjar också att komma undan. Da jeg var smådrangur i Kvalpa, så hadde vi da velte epler. Og jeg minnes det, sete eplene. Og vi gjør det alltid her i myren, det her sånne sander. Jeg elsker sandeplene som vi setter ned. Og jeg minnes hvordan vi grev og lett og eplene, og så for å atter etter, men hvor så fantastisk det var, så ikke at, wow, sånn det får komme ur egnen. Og vet du hva? Kanskje sier du her i morgen, og du husker hjemme, så jeg har ikke negv. Jeg har først negv penger, eller negv gaver, eller negv tøy, eller negv av nøkron. Men God sier vi til lytla eina som du kan skjeva. Skal han markvalda. Det er få kroner som du kan skjeva livet, skal han markvalda. Den lytla tøyen, selv om du er så opptidsen, som du offrar eika til at ære Herren vi skal han markvalda. Han er en spesialister ut i. Angen du så vel som han. Er markvalda. Og tog henne oppmuntringen til åkken som samkomma. Ikke kjeva pæt. Ikke løyva til ønde å få til å hukse at det som du hever 90 år eller at det er så lyte. Tog jeg vil hava en marstere.
som tar kjemer i masterens hånd, kan gjøre det til så utrolig sikning og til heiers for så mange andre. Og så sier han vers 12, «Lad jokken tog etter som okken ber til». Som okken ber til. Jeg gjør ødlen godt. Og her fer han og vikker det ut etter. Jeg gjør ødlen godt. Thomas Edison var som evren som var så utrolig positiv. Og jeg leser om Edison at han elsker å gjøre øren åligt. Og han leit av folk at gjøre sånne oppgaver vel. Han tog det vel at utdelegere. Og jeg leser om at han endelig var kommet til perene som nå skulle testes. Og dette var den sørste rønten. Så får han ivet til en unga mann som arbeider i alle laboratoriene i Kjasar. Ivet vi perene til han og sier vi han, kan du ta seg perene opp på neste hatt, det her som testrummene våre. Kan du ta han opp og få han å teste igjen. Og ta jeg som unge mauren kommet halva lei oppsøkende trappen der, detter han, og han misser perene, og perene fer i sår. Og han kommer kropa ned at du kjenner trappen der. Og han vant seg en ordentlig skorsflønge fra Edison. Edison hykker et brottene glasen, og han vender seg til folket og sier, ja, så regner vi etter. Når det er sett ned, så er neste peren klar. Edison teker disse perene, for jeg vil til samme unge mannen, og sier vi han, vil du fære på av disse perene, og testa henne. Jeg stod ikke med for han reiste seg opp og tog perene så varlig som han kom til at perene var så utrolig døyrarbeid for han finner ikke heiren jeg færre på at vi perene. Han helt at han får omgående å få oppgaven atter. Han helt for at han var fattelen og han sa at chans var for forboi og andre fikk heiren jeg færre opp i perene. Men også det hvordan så unge mer måtte kjenne at han får opp sin trappen her. Varlig, men han kjenner seg opplittan og størskan. Og ikke anna kunne endreist henne mannen så vel og så kjøtt som det som er det som gjør det. Så det er det som det betyr at heira ånder. Og det som vers 20 sier, led jeg okkur, ettersom okkur ber til at gjøre ødlen godt. Så godt inn i livet av feltet, som Edison gjør den unge mannen, og han reiste seg opp, og han gjør sitt arbeid til lyter. Så spør jeg spørningen, hva så du? Hva sa jeg? Hva så vi som samkommer? Hva er det lytla som vi eier til ivers? Kunne vi gjøre? Men hva mer enn det gjør vi til? At en pengon, at en tøy, at en orsko til Herren. Er det bare iverskådet som han fer? Er det testleie og saing? Eller er det en såer som sier at det skal koste meg nega? Og er så nega veldig godt inn i livet og inn i rydde gods og i okkara land. C.S. Lewis, han har en fantastisk tale om noen helt andre ting, men jeg har omskrivet Sindratus som han sier, vi var ikke tøtningen for å lytte i avgjør i løven. Han sier, hver eneste lytte i avgjør i løven vil en grunnleggende, eller venter en grunnleggende parstighet her enn vi, som hver for et sindur borster fra her som det varst avhør. Og ta et og hikker at løyven som held, så hever hver løytel avgjør myndelagan mynda til en djevande skapning, eller til en krevjande skapning. Ante til en skapning som samlig av vi god, vi ånder og vi sjølvan, eller til en skapning som i støven krutje vi god, vi ånder og en sjølvan. Den djevande skapningen glede, frier, kunnskaper og kraft. Men hinskapningen vil ørskaper, måttløse, freie og ensomme.
Og tog spyr jeg meg sjåan, gjør det godt. Og Paulus sier, et godt sted å begynne å gjøre godt middeltiden nærmest, middeltiden brøver og søstre. Og herfra, jeg lette det spreie ut til ødel mennesker, ødel. Det er ikke mennesker Paulus sier, ødel. Vi har ofte hoa vært så avmarska i akkurat kristne trygg, men signa ödel mennesker, eisene de som standa ter herrast imot i liven, de som heva sarste allar mest og gypst i liven, de som heta Kristus, de som ikke vil heva vi hana gjerra, her vi finne framgjøraten er signa vi karlega Kristus her. Et av det som prekva i hukkboren til Edison best var til året til å eldre kom i laboratoriet tjån. Bygningen i West Orange, New Jersey var en av heimsens kjentaste bygningen og han sa tog. Det var et veldig størst kompleks. Og at han 14. desember 1914 kommer eldre i. Edison stender og hykker at veldig eldre sammen med bøttene til seg. Og han sier så ved bøtten og sier, bøtten, til må skunda deg affære til mamma, til at hun kommer ångan til nekra det, så stor han og flott en eld. At er hukkboren til Edison. Jeg har sikkert fattelig fått. Etter eldsbrodan sier Edison så leis, det 23 år gammal, men ikke så gammal enn jeg byrja av nødjon. Og han bygde alt oppadur, og han arbeidde 16 år at sett. Og vi enda av løven til han sier han så leis, jeg var så negv god hosgått, men tøyen bare så stort. Og han døg som 44 år gammal mævers. Og hans heier i løven var at heira under mennesker. Og måtte det være okkar hukkbor som sankomma og som ein steklingar. Måtte det være okkar hukkbor som personer som har finnet sånn fra herren i okkar landet. Vi er så sikna i. Og kanskje sier du her i morgen og du har en hukkboren at jeg tror meg ikke gjøre noe som helst inn i rydde gods. Jeg skal bare være mottagere og jeg vil ikke gjøre. Og jeg vil bare si til at Paulus sier God snøyde du ikke. Det han ser så djupt inn til et hjerte. Og du kommer hesta av til hukkboren bare negativt ting inn til et liv. Og så det to som er i morgen som har sagt jeg vil byrje å gjøre av mine tøy, av mine orsko, av tøy som jeg har inn i Herrens versk, inn i Guds rydtje og i hesten heime. Og to for å byrje å sudja signingar Guds komme inn i tøyt liv. Jeg får ikke stande her og lova nøkron materielle signingar. Men jeg kan lova der at God skal gjøre til her noen ting og noen aspekter inn til et liv som du ikke har oppdiet av. Jeg får helst stande her og lova der unga trobeleikar. Det er heldig at trobeleikar i livet er nemlig Guds måte jeg bor noen på. Men i jøkken tar trobeleikane og i jøkken tar tungobyrene som du hever i livet. I stedet for å sette fokus inn på den egna nalva ta, jeg setter fokus inn på hvor Herren og hva han har gjort. Så for å oppleve er byrjene for å være lettere. Og at ånden for å være sikne og gjøre noe tøyt liv. Og ikke er større i livet enn å sørge at det lytte som jeg kan gjøre være ånder mennesker sikne vi og det aller siste være Herrens navn erst og gjøre noe. Slipp jeg sammen. Takk Herre Jesus for henne teksten i Galaterbrevnen og jeg ber deg Herre om at du hjelper oss at være folk som ikke halder atter at være gavemild og at være folk som vil heire ånder vi okkara så inn i livet til mennesken så inn i Guds rydde så at ditt navn kan være erst og menneske frelst.
be man til å sikne oss som sankoma, og at du hjelper oss. Jeg ganger inn til denne sikninger via vera den mest gavemilda sankoman, ikke bare i førjen, men i alle verene vi om, Herre. At du hjelper oss, at ikke halde atter av oss til tøyen. Amen.